Hei på deg, og gratulerer så mye med fullført eksamen i innføring i IKT, eller IKT-MOOC som vi sier da. Nå har jeg en gladmelding. Eksamenskarakterene, de ligger på studentweb og klare for deg. 100 av dere får vel en litt ukoselig opplevelse med at eksamen ikke fullført, rett og slett fordi dere ikke har levert alle oppgavene. Men fortvil ikke, det finnes en ny sjanse for dere. Vi har nemlig en ny utsatt eksamen som skal leveres før 31. desember klokka 23.59. Hvis du ønsker å være en av de som går opp til ny utsatt eksamen, enten fordi du ikke fikk bestått på denne, og da skal du i tilfelle bare levere de oppgavene som ikke var bestått på nytt igjen, eller at det var mange oppgaver du ikke hadde levert. Du må gjøre en aktiv handling for å melde deg opp til eksamen. Og det må du gjøre innen 18. desember. Karakterene dine, de finner du på Studentweb. Og ønsker du å ta eksamen på nytt igjen, så går du rett og slett og trykker på denne knappen som du ser på skjermen her, som heter «Ta eksamen på nytt igjen». Så må du gå gjennom en veiviser i tre steg som du ser nedover her, og svare på de spørsmålene. Og når du ferdig med det, så du oppmeldt til ny utsatt eksamen. Vi spør deg veldig pent om du kan være så snill og fylle ut studentevalueringen på dette studiet. Vi har nå jobbet intenst gjennom et semester i et studium som skiller seg ganske mye ut fra sannsynligvis de fleste andre studier du har vært student på tidligere. Og derfor det veldig viktig for oss å få en tilbakemelding om hva du syns om dette studiet. Og gi oss både ris og ros i forhold til hva du fornøyd med, ikke fornøyd med i studiet. Så vær så snill, gå ned på linken som ligger rett under denne videoen, og fyll ut studentevalueringen for studiet. Det vil vi bli veldig takknemlige for. For dere som nå har fått bestått på eksamen, så vil vitnemålet komme, eller det vi kaller for karakterutskrift i dette tilfellet, komme i posten i løpet av desember. Hvis du ikke kan vente på dette her i forhold til at du søker en jobb, eller dette med på å øke lønnen din, så kan du gå ut på denne adressen, nemlig vitnemålsportalen.no, og lese instruksjonene der om hvordan du kan sende en karakterutskrift på dette studiet allerede nå til den som arbeidsgiveren din eller den du søker jobb hos. Jeg håper du vil være med oss videre. Cirka en tredjedel har allerede fått opptak til del 2 av dette studiet IKT for lærere. Det heter pedagogisk bruk av IKT, eller IKT PedMOOC. Det fikk dere fordi at dere søkte hele 30 studiepoengs studiet når dere søkte før 1. mars. To tredjedel av dere søkte IKT MOOC på fleksibelt opptak, og har da ikke fått muligheten til å søke IKT PedMOOC. Men fortvil ikke. 1. desember så åpner vi fleksibelt opptak som åpent helt fram til 1. februar, da du kan søke opptak til vårsemesteret vårt i IKT PedMOOC. Vi anbefaler deg selvfølgelig ikke å vente veldig lenge, for man kan allerede begynne å starte på studiet 1. desember. På 1. desember så slipper vi de første modulene som klar for å studere. Det vil si at da kan du begynne, hvis du ikke vil ta juleferie da, så kan du begynne å studere et par moduler allerede i tidlig i desember. Det forutsetter at du har gått inn og bekreftet at du tar studiet, og etter det vil du få tilgang til Canvas med innholdet og innleveringsmappene. Like før jul så slipper vi modul 3 sammensatte tekster, og den kanskje spesiell interessant for at den har en eksamen knyttet til seg som skal leveres i uke 9. Vår erfaring at dette en eksamen som trenger å modnes litt, og jo lengre tid du velger å bruke på den, jo bedre går det som oftest. Så vi anbefaler dere allerede i romjula, hvis du ikke bare skal gå på ski og kose deg, og allerede begynne å lese eksamensteksten på den, for eksamensteksten ligger ute fra dag 1, både på eksamen i sammensatte tekster og i Flipp Classroom. Så kan du begynne å modre og tenke litt på hvordan du skal lage denne hjemmeeksamen i sammensatte tekster i slutten av desember.
Selv om vi sier at vi starter opp studiet 1. desember, så det sånn at selve kurset ikke formelt starter før i begynnelsen av januar. Det vil si at veiledning starter ikke opp før 8. januar. Først da det sjans for at det kommer til å være hjelp å få i større grad i dette studiet. Vi kommer nemlig også til å ta oss en liten juleferie mellom der. 15. januar kommer det en informasjonsfilm, en oppstartsfilm i IKT PedMook, og den må du se hvis du skal være student med oss til våren der. Den inneholder nemlig all praktisk informasjon om studiet. Frem til det så kan du jo se på den forrige filmen som har mye riktig innhold, som ligger øverst i Canvas-kurset på forsiden i det neste kurset som du eventuelt da får tilgang til 1. desember. Flere har spurt oss om det mulig å få tilgang til IKT MOOC etter studiet ferdig, og selvfølgelig det mulig. Da går du inn på denne adressen, bit.ly/IKTMOOC-open. Vi i dette studiet store tilhengere av å dele, og vi håper at du også i fremtiden deler mange av dine undervisningsopplegg, slik at ikke alle lærere må starte på null når de skal lage noe. Så husk, sharing is caring. Gå ut og bruk dette innholdet, enten sammen med kollegaene dine eller sammen med elevene dine. Det vil vi sette stor pris på. Mange av de videoene jeg lager, de finner du på denne adressen, youtube.com/magnusnord. Det min YouTube-kanal, og hvis du vil holde deg oppdatert på digitale krumspring også i fremtiden, så anbefaler jeg deg å følge min YouTube-kanal, der jeg hele tiden lager fremtidige filmer som skal inn i IKT MOOC eller IKT PedMOOC. På vegne av staben og sensorene så håper jeg du har hatt et fint semester sammen med oss, og jeg håper også at du vil anbefale dette studiet for andre mennesker rundt deg i fremtiden. Enten det snakk om IKT MOOC, eller kanskje få med deg en og annen kollega og bli med på IKT PedMOOC i vårsemesteret. Vi har også nå et studie for dere som lærere i videregående skole. Gå inn og sjekk ut vårt tilbud som profesjonsfaglig digital kompetanse, 10. til 13. trinn, eller PFDK-MOOC som vi kaller den på kortnavnnivå. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg og dine en riktig god jul, og så håper jeg vi ses til våren.